Kopuyor. Kopuyor. Nå vi på vei med ferja over til Mausen, fordi vi skal spille på ute i havet. Vi vet ikke helt hvor vi går til, men jeg tror det blir kult. Det er sikkert artig, ja. Det har jo en artig snap da, fra når du fikk hvitvin rett fra kartongen. Mm. Det er jo kjempeartig. Pardon my French. Sånn er jeg på turné. Ja. Sykt. Skal vi ta ferja over til Mausundvær? Og altså, de har ikke nok, de får ikke sett opp nok ferja egentlig i dag, for at det er flumbo, fremmed rase og katastrofe på Mausundvær, så på Ut i Havet-festivalen. Det blir fullt, ja, det blir fullt på øya. Lite av øy, mye liv. Yeah.